Kaffepraten presenteres av Nordøst. Dagens gjest på Kaffepraten her på Nordøst I Trondheim tidligere biskop Tor Singsås. Han har vært pensjonist I et lite halvår, og vi kommer til å høre litt om hvordan den tilværelsen har vært. Ikke minst skal vi diskutere litt om hvordan det står til I den norske kirke, og selvfølgelig skal vi bli litt mer kjent med mennesket Tor. Tor Singsås, velkommen til kaffepraten her på Trønder TV. Takk. I fjor, I juni, så hadde du din avskedsgudstjeneste I Nidarosdomen. Så nå har du vært pensjonist I tre kvart år. Ja. Hvordan har livet vært? Jo da, jeg gikk jo helt formelt av og reelt av den 1. september, så jeg hadde litt tid etter avskedsgudstjenesten da. Ja. Og tida etterpå, den har vært annerledes. Ja. ja, det har han, men den har vært preget av flytting. Vi flyttet fra Bispegården og tilbake til huset vårt på Byåsen. Og sånn at storparten av høsten har gått med til å flytte. Både møbler og inventar, men også å flytte møbler og inventar inni seg selv. Ja. Så det har vært litt av en flytteprosess. Og så flytte fra et stort hus til et hus som langt mindre, det en krevende øvelse, skal jeg fortelle. Men hender det at du våkner om morgenen nå og spekulerer på hva du skal bruke dagen til? Nei, jeg gjør vel I grunn av det. Altså, det har vært nok å tenke på og holde på med. Men samtidig så har det vært nødvendig for meg å koble meg fra det året biskop. Fordi at det var en tjeneste og en oppgave som tok hele livet, for å si det sånn. Mm. Så det var nokså altomfattende. Så det var litt viktig å gå ut av det, og ikke minst av hensyn til den nye biskopen, Herborg Kvinnseth, at hun kunne da gå inn I de rommene som jeg har forlatt, da, og at jeg ikke fortsatt I de rommene. Men hvordan blir en biskop egentlig? For det en ganske omstendig prosess. Ja, det det, vet du. Og heldigvis, I hvert fall for meg, så det jo en stilling du blir valgt til, for å si det sånn. Mm. Det jo en valgprosess som starter med nominasjon, hvor du blir spurt om, kan du tenke deg å stå på denne lista? Og så det da prester, proster, menighetsråd som stemmer på deg, og en ganske omstendelig prosess. Mm. Og grunnen til å si heldigvis for meg, at hvis det var en stilling som du skulle ha søkt på, så hadde jeg vært biskop. Jeg ville aldri ha søkt en sånn stilling, sånn som jeg hadde med meg selv den gangen jeg ble nominert. Ja, det fordi du ikke trodde du makta oppgaven, eller? Ja, egentlig det. Jeg må si det at jeg hadde og har en veldig stor respekt for dem som har vært biskopa før meg. Finn Vagle, som var da forgjengeren, og Kristen Kyrre Bremer før det, og Tor Godal. Og når du begynner å gå rekka bakover og kommer til Arne Fjellbu, så skjønner du at det, sånn som jeg som person, og sånn som jeg har hatt som oppvekst og selvforståelse, så har jeg vel aldri ha tenkt meg selv inn I en sånn stilling. Fordi at jeg har hele tiden sett på det som en veldig krevende stilling. Litt om oppveksten din. Du født I en av nabokommunene til Trondheim? Ja da, jeg vokste opp barneårene da, I Buvika. Mm-hmm. Bodde der gjennom hele 50-tallet. Det en veldig, veldig god barndom. Mm-hmm. Pappa var bestyrer på Sandvik-lag, så jeg var født oppe på Høllånda. Mm-hmm. I 1948. Døpte I Høllåndkirka, og så bodde vi 2 år på Vigga. Da var han bestyrer der. Mm-hmm. Og så kom vi og var I Buvika da, og på samlaget gjennom hele 50-tallet, og så flyttet vi til Melhus da, hvor pappa bestyrer på Melhus Handelssamlag I 1960. Så 60-årene bodde jeg på Melhus, og ungdomstiden min hadde jeg der. Men når var det at du skjønte at det var teolog du skulle bli, eller som skulle bli veien din? Det tok tid det, fordi at jeg, da jeg var ferdig med artium, jeg gikk jo på katedralskolen her I byen, da jeg var ferdig med den, så var ikke jeg klar for å begynne å studere teologi. Nei. Jeg hadde det for meg, for å bli prest, så måtte det ha jo bærekraft I seg. Mm. Det måtte holde for et helt liv. Ja. Og det var ikke jeg sikker på. Sånn at det tok litt tid før jeg begynte å tenke på teologien. Mm. Så jeg begynte faktisk å studere realfag.
Men etter hvert da, så begynte jeg å modnes i meg. Og det handlet om, jeg hadde en onkel som var prest på Støren. Og gudmora mi og tante Maja, kona til en onkel Henrik, hun sa opp gjennom hele oppveksten at du Tor, du er gutten min, og du må bli prest. Så jeg hadde jo liksom helt ifra det. Men det som kanskje gjorde utslaget var at jeg fikk et veldig godt forhold til presten i hembygda mi i Melhus, Kjell Joakimsen, som var residerende kapellan, redskap som vi sa. Han syntes seg veldig godt om. Og han var nok kanskje den som satt meg på sporet, fordi at jeg var redd for å bli sær. Jeg syntes du andre prester var litt sær, eller? Ja, jeg syntes at en del prester var sær. Ja. Og når jeg da plutselig møtte en kar som var helt alminnelig, og som hadde synspunkter som jeg syntes var spennende, både innenfor så langt som jeg klarte å tenke teologi den gangen, og i hele tatt det kristne, så syntes jeg han Kjell var en flott kar. Han ble et slags sånn forbilde for deg som prest? Han ble et forbilde, og så tok han meg på alvor. Utfordret meg, hadde tro på meg, sånn at det var vel den gangen, og etter den tid kan jeg si at jeg har begynt å reflektere over at det å få skjønne hva kristendom handler, det er ingen hodeøvelse. Men det handler om relasjon. Det handler om liv og troverdig liv, og så videre. Så han betød mye for meg. Så begynte jeg å studere teologi da. Og så var du hjelpeprest i Oslo en kort periode? Ja, jeg var vikarprest på Høybråten og i Furuset en tre kvart års tid. Men så Gunnhild gjorde seg ferdig med sine studier her i Oslo, og så kom vi opp hit. Og har vært her siden? Og har vært her siden, ja. Faktisk vært her i bispedømme i 40 år. Og da var det en biskop Godal som sendte brev til meg. Jeg ble ordinert til han i Medelkirka. Og så skrev en brev og lurte da på om jeg kunne tenke meg å bli stiftskapelan hans, altså sekretæren hans. Og da var det den samme Kjell Joakimsen som har vært i stillingen før meg. Så det var nok han som kanskje også var inne på med tanken om at det var en kar å spørre da. Så jeg var ett år sammen med Godal, og så kom en biskop Kristen Kyrre Bremer. Så ble jeg faktisk 13 år sammen med han da, til han slutta i 1991. Ja. Du har vært opptatt av den såkalte, jeg sier såkalte da, folkekirke. Hvordan definerer du folkekirke? Ja, først og fremst Jesu ord om at kirka og evangeliet er for alt folket. Og at det skal være en lav terskel for å bli en del av kirka. Og derfor er det jo sånn at den terskelen er veldig lav hos oss, i og med at det er barnedåpen. Du blir båret inn i kirka. Det er noen som er nødt til å bestemme for deg. Det er foreldre. Men det viktige der er at det er et kirkesamfunn som du blir medlem, hvor det er nesten gratis. Ja, det er gratis medlemskap. Så det er det kanskje grunnleggende forståelsen av begrepet at det er et gledesbudskap for alt folket, som vi hører om på Betlehemsmarken. Har du gjort det etter 40 år da, i tjeneste i den norske kirke? Vel, har du gjort deg noen tanker omkring hvorfor er det færre og færre som søker kirka? Ja, det har vært et kontinuerlig tankearbeid for meg det, altså. Det har vært det, og ofte har jeg også tatt ansvar selv, særlig som biskop, for at det er flere og flere som ikke kommer. men det er jo nok så umulig å tenke sånn, selvsagt, men jeg tror nok at jeg tenker også med meg selv at når jeg har det godt i livet, og når alt går strøkent, så tenker ikke jeg så forferdelig mye på Gud. Nei. Jeg gjør ikke det, altså. Nei. Det er noe med mennesket, sånn at jeg tror nok det handler noe om at vi er et samfunn hvor velstanden er veldig stor, og hvor det er andre ting som på en måte
kommer i veien i forhold til det å tenke seg selv inn i en religiøs og en gudssammenheng. Men samtidig så er jo kirka en, jeg synes jo på mange måter er vi jo litt avkristna, hvis jeg kan bruke det uttrykket litt uhøytidlig, men på en annen side så, så er jo kirka fortsatt en del av folks liv, hverdagsliv i Norge når det gjelder de store anledninger som konfirmasjon, dåp, bryllup, ja. Jul. Ja, og som ritualforvalter vet du, så betyr jo kirka veldig mye, og det jeg var i ferd med å si var at det skjer jo i krisetider, at da oppdager vi plutselig menneskets sårbarhet. For jeg tror det handler noe om det at når vi er på kanten av livet hvor vi kjenner på ramlen og utenfor, nå er jeg så på randen, og da er vi på søking etter er det noe som er holdbart og som bærer. Og vi så det vel kanskje særlig rundt 22. juli, hvor det var en rystelse for oss alle sammen, og da kom folk til kirka. Da så du på en måte at kirka betød noe når du er i nærheten av det sårbare i det. Og det kan du jo se ellers også når du spør om de store, viktige fasene i livet med konfirmasjon, med fødsel, med dødsfall. Så er det vel da at vi er nærmest der hvor vi kjenner at vi er nødt til å tilhøre et fellesskap for at vi helt tatt skal holde oss på fotene. Så jeg tror nok at den velstanden vi er oppe i nå forblinder oss litt, men samtidig så tror jeg nok at for svært mange mennesker så representerer kirka et nærvær kontinuerlig, at hvis det skulle stå på, så vet jeg at da kan jeg gå til kirka, da kan jeg gå til presten, jeg kan gå til diakonen, og det finnes noen som på en måte støtter opp og som er der. Tror du vi ville ha fått bedre samfunn, Tor, hvis skamma forsvant? Nei, det tror jeg ikke. Nei. Jeg savner jo litt mer skam der på noen områder. Ja, det er nok det. Og det er klart at det er en del ting som vi må øve oss i og ha respekt for hos våre medmennesker. For meg så har begrepet medmenneskelighet, å være et medmenneske, et veldig viktig ord. At jeg, Marvin, er ditt medmenneske og ikke ditt motmenneske. Når du hører det andre uttrykket, så blir du nesten skremt. Ja. Det er en dansk etiker og teolog som jeg er veldig betatt av, som heter Knut Løgstrup. Han sa at ethvert menneske har en urørlighetszone. Altså hvis jeg kommer nærmere deg nå, så merker du at jeg er på vei inn i din zone som du vil si at du, nå må ikke du komme nærmere, Tor. Og jeg merker jo det at jeg må trekke meg tilbake, for at jeg kommer deg for nært, sant? Men det handler om å vise det både i det offentlige rom og i det medmenneskelige, at du skal ikke tre et menneske for nært. Du skal ikke utfordre ditt menneske sånn at det blir krenka. Og det skamløse samfunn, det er jo en skam som er ødeleggende. Det er klart det er det. Ja. Men samtidig så er det også noe av det fineste i livet som du vil ha, som du vil ha i ditt private rom, og som du selv vil forvalte, og som du selv vil bestemme om det skal bli åpent for de andre. Det er ingen som ønsker å bli avslørt i livet sitt. At når jeg er som sjelesørger, så er jeg veldig varsom med å stille de rette spørsmålene. Sånn at jeg ikke åpner opp og kommer inn i et rom hvor vedkommende ikke vil at jeg skal være. At jeg ikke stiller spørsmål som er utfordrende på en sånn måte at det mennesket står der, ribba og naken, og ikke vet hva de skal gjøre seg. Da vil det mennesket
kjenner på en skam, men det er jo en sunn skam. Ja. Sant? Mm. Da er jo nærheten av skambegrepet som du skal ha for å ta vare på ditt innerste rom. Mm. Jeg syntes det var en veldig fin refleksjon som Lundemo hadde i Adressa om seksualiteten på lørdag. Hvor han sier det at skal vi holde ting tilbake? For nå er det lov til å snakke om alt sammen. Og du snakker om seksualiteten som det er noe som du bare nyter og bare syns er herlig og flott. Men det er jo problematisk å se inn. Det er jo forferdelig krevende. For det er ingen gang du er så sårbar når du gir det aller fineste med deg sjøl. Og det tenker jeg vi skulle nå i denne MeToo, i kjølvannet av MeToo-debatten, få fram. At seksualiteten, den må vi tenke mye dypere omkring, fordi at den tilhører det noe av det mest intime hos et menneske. Og det er ingen gang du så lett blir ødelagt og såret som når du har faktisk gjort deg så naken. En ting er kroppslig, men også mentalt i den seksuelle akten. Sånn at jeg savner en samtale omkring å hjelpe unge mennesker til å ta vare på seg i den utrolig sårbare fasen og situasjonen som du er i livet. Også voksne. Og da er ikke det du spiller ut først i medmenneskeligheten. Du er ikke redd for å bli oppfattet som mørkemann, da? Vi har veldig sånn sort-hvitt. Ja, vi har jo det, men jeg prøver å argumentere nå ut ifra seksualiteten som noe varsomt, noe vart og vakkert og viktig, og som du selv er nødt til å forvalte. Fordi at av og til så kan jeg si om meg selv, for det her bygger jo den samme løksrupen snakker om at det viktigste begrepet i det medmenneskelige er tilliten. Hvis ikke vi har hatt tillit til hverandre vi har arbeidet, så har vi ikke kommet i gang med en samtale i det hele tatt. Nei, det er riktig. Sant? Jeg har tillit til deg og du til meg, og du tør å stille spørsmål, jeg tør å svare, for jeg vet at du tar vare på meg. Og det som han Løkstrup sier, det er at når du møter et medmenneske, så møter du det spontant sin med tillit. Men av og til har nok jeg vært oppe i situasjoner hvor jeg ergrer meg over selv. Jeg ga dette mennesket for mye. Sånn? Dette mennesket som jeg sto overfor fikk vite for mye om meg. Og jeg oppdaget det for sent, at dette mennesket skulle ikke ha visst av det her. Nei. For at det som dette mennesket fikk vite om meg ble misbrukt. Men er ikke det å være åpen i møte med sine medmennesker en del av det å være menneske, da? Det er det, vet du, men samtidig så må du lære deg til å også beskytte deg selv, fordi at når du øver deg selv til å beskytte deg selv, så viser du også den samme respekten for ditt medmenneske, og har forståelse for at når jeg vil beskytte meg selv, så må jeg også ha respekt for at andre må beskytte seg selv. Og da er du borte i det som en Løksyp kaller urørlighetszonen. Barnet har også en urørlighetszone, sier Løksyp, som du ikke har lov til å krenke. Vi må litt videre, men før vi kommer litt mer inn på det privat, så har jeg lyst til å stille et litt åpent spørsmål. Kan du se tegn på at vi i vår søken etter å bli tolerant, til slutt ender opp med å bli intolerant? Hvis du skjønner. Ja. For det er nok noe av det som er oppdaget og merket i tjenesten min som biskop, fra det å være den som jeg kan godt si kjempet for at homofile og lesbiske skulle få vie seg i kirka, så kom jeg også opp i den situasjonen at det er også min oppgave å gi rom for dem som sier nei til det. Fordi at det er ingen tvil om at de prestene som har det tøffeste i dag ute i det offentlige rommet, er de som sier nei. Og da har det vært min oppgave å også støtte dem i deres samvittighetsvalg.
fordi de leser Bibelen på en annen måte enn meg. Mm. Og jeg vet at det går an å lese Bibelen på mange, mange forskjellige måter. Og som biskop så hadde jeg et ansvar for å gi dem et livsrom, fordi at de opplevde intoleransen fra de som mente seg å være tolerant. Vi må snakke litt om det som privatperson, og du har et visst forhold til fjellregion, eller til fjell. Ja, det er det. Hva er det med fjell som fascinerer deg? Jeg har jo oppdaget det at gjennom oppveksten så er det rart hvor du knytter deg til landskap som barn og ungdom. Mm. Nå vokste jeg opp nærmere sjøen, så jeg merker jo at sjø liker jeg godt, men innlandshav er nok ikke en øyboer. Det må være stilt. Ja. Ja. Sånn at jeg elsker gulosen og kom nærme til Buvika igjen og gå ned i Fjøru, som vi sa. Men det er nok fjellet som jeg på en måte har sterkest forbindelse med, og det var at bestemor eller mamma var fra Oppdal. Mm-hmm. Så bestemor og bestefar bodde i Oppdal, så alle feriene så var vi på Oppdal. Ja. Så jeg har fått nesten et religiøst forhold til en par fjell oppi der. Mm-hmm. Ja. Sånn at fjellet betyr... Er det sånn at du bruker fjellet i hele året? Eller? Ja, jeg gjør det hele året. Jeg gjør det. Ja. Vinter og... Vinter og sommer. Ja. Så fjellet både for meg og Gunnhild, kona mi, hun er også et fjellmenneske, så vi er veldig glad til fjellet. Mm. Og er mye oppi der. Ja. Ja. Har du hytte også, så du driver med hytteliv, eller? Ja, altså i den forstand, mamma var jo fra Oppdal, så vi har overtatt broren min og jeg og våre familier da. Mm. Vi har overtatt heimen etter mamma da, på Oppdal, så vi har et hus oppi der. Men du liker også å reise, har jeg forstått? Ja da. Det påstås det. Ja, det gjør det. Ja da, det... Hvor du reiser hen da, hvis du velger av hjertet? Jeg er jo nå veldig glad i både England og Europa i hele tatt, så jeg har jo vært noe i England, og det er nok så vidt omkring, på sett og vis da. Jeg har en svoger, som har bodd i utlandet i alle år, så vi har nå vært på besøk til han, og han er, det er vel mer eller mindre han som har fått oss til å reise langt da, til og med til Australia, ja. Hvor han jobbet. Men jeg har jo... visst om deg og kjent deg ganske mange år. Ja. Jeg har oppfattet deg som veldig strukturert, så jeg kan tenke meg at du er en sånn type som når du reiser, så har du hele ukesprogrammet klart før du er ferdig. Stemmer det, eller? Nei, det gjør ikke det, men samtidig, Gunnhild, kona mi, hun er strukturert. Ja. Så det er hun som er reiselederen. Akkurat. Ja, da, så jeg bare dilte med. Ja, så det blir ikke noe mye avslapping? Og... Det, nei, da, hun har planer hele tiden. Ja. Ja, da, så hun er et strukturert menneske. Du har vel ikke helt bort du heller da? Nei da, litt av Norden er det nå da, for så vidt. Men samtidig så er nok jeg mer drømmeren, tror jeg, og en som liker å sette meg ned og se meg omkring. Mm. Ja, er nok det. Du er bestefar? Ja. Eller dere er besteforeldre? Ja, da vi er det. Er det en viktig del av hverdagen? Det er veldig viktig, så vi har fire barnebarn da. Mm. To jenter som er eldst da, så datteren, vi har to barn, datter Ingevild som bor i Bergen og Erlend som bor i Stavanger, så de bor på Vestlandet begge to. Og Ingevild har to jenter, den eldste er 13 og hun yngste da blir 10. Og sånn Erlend har to gutter, den eldste er 4 og den andre er 9 måneder. Du har vært opptatt av barn og av svake i samfunnet i forbindelse med din innsats som teolog? Ja, og barnet har betydd veldig mye for meg. Jeg må jo si det at jeg trives særdeles godt sammen med barnebarn, men hele tiden har barn betydd mye for meg, både som prest og også nå som biskop. Det har gitt meg mye samarbeid med dem som jobber med barn, men det å være sammen med unga også. Yndlingsfortellingen min er jo på en måte da jeg var prest i domkirka, og jeg hadde faktisk mest av en gang i året hvor jeg var i barnehagen hele dagen og var sammen med ungene. Mm. Så jeg fikk et spesielt forhold til ungene i domkirken barnehage. Og jeg husker særlig en gang hvor jeg kom dit, så når jeg kom i porten, så kom de sprengene bort til meg og kastet seg i armene mine og sette seg på fanget mitt
og ropte Thor, Thor, sant? Og når de da sett i fanget, så begynner de å pirke. Da så de en kvise, sant? Så de begynte å pirke. Hva er det du har der? Der har du en skjeggrot. Og jeg kjente at det her er jo livet, sant? Her er det noen som kommer til meg og tar imot meg akkurat som jeg er, uten fordommer. Og det har vært for meg noe av det mest sant menneskelige, det her er naive. Og det er det jeg har med meg fra Jesus Kristus. Jeg tror han var forferdelig naiv. Han slapp folk innpå seg. Derfor har det med kristendom blitt det vi kan si relasjonelt, da. Det handler om medmenneskelighet. Og barnet er kanskje den sterkeste tegnet på den nakne kristendom for meg. Det medmenneskelige møtet som risikerer, som tar sjansen på å møte deg, uten tanke på hvordan går det nå i neste nu. Og det er jo kjærlighetens uttrykk, det. For at risikoen med kjærligheten er jo at du kan sitte såret tilbake. Men, og det merker vi jo når vi har levd et liv med den som vi er glad til. Vi kunne aldri ha tenkt oss å ikke hatt det livet, men vi vet jo at en dag så risikerer en av oss å sitte såret tilbake, for da har vi mistet den som døde fra oss, for eksempel. Og det er noen den kjærlighetens erfaring som er kjernen i det kristne budskapet, som sier noe om at Gud er kjærlighet, og det er jo den kjærligheten som så uten forbehold gir seg selv til deg, og tar sjansen på at du er elskverdig, og kan risikere å være såret tilbake, sånn som Jesus gjorde. Jeg pleier å si det at hva var det egentlig? Det er jo underlig at vi tenker så mye på en som vi aldri har sett. Det er ingen av oss som har sett Gud. Men hvorfor går det ikke an å rydde en som vi aldri har sett ut av livet og tilværelsen? Det tilhører noe av det største mysteriet, for det er klart at det med religiøsitet og det med Gud handler om lengsler og en dyp tilhørighet som vi på en måte er på søking og leting etter, men som vi ikke vet hvor er en. Men som vi hele tiden får en påminnelse av at jeg er på sporet av. Og da er det bestandig gjennom et menneske. Ja. Tor Singsås, takk for at du deltok på kaffepraten her på Trønder TV. Takk skal du ha. Det var flott å være her. Kaffepraten presenteres av Nordøst.